Malene Ambak, solid sejr i dag. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Vi fikk 2 poeng som vi hoppet på. Og jeg synes vi spiller en riktig god kamp i perioder. Og så er det noen perioder hvor vi brenner mange sjanser. Men alt i alt så får vi de 2 poengene vi kom efter. En lang uge kommer nu. Ja, det kommer virkelig mange kamper som er viktige for oss. Vi går på onsdag som vi helst vil vinne. Og Final Four til weekenden. Og det blir bare en kæmpe show. Så jeg ser virkelig frem til det. Hvad er status på truppen? Ser det fornuftigt ud til den kommende tid? Ja, det synes jeg. Vi er klar for alle kampene. Perfekt. Tak.